nyttårsforsett i det jo. Bli en bedre utgave av seg selv. Bakk inn siste julegaven, og så blir dette knallbra det. Elin Østerberg. Vær så god. Det er flott. Og du, vi skal ha hatt noen nye såler og skoene mine. Den er ingen med enda. Men sålen, altså nye år har du kjøpt ut da, begynner å bli slitt av. Ja, men er det, ja. Ja. Nei. Nå har du noe annet rustmiddel eller et eller annet, for mindre å ruste og fælt på tua også. Ja. Åh, nei, for slitt. Nei, ja. Hva går det? Hva går det? Nå, prates vi på. Julegave. Og ærsle julepjellen. Forandring kreder. Ja. Fine biler da. Ja. BMW. Ikke akkurat noe 240, men... Oi, oi, oi. Du vet, første juledag, da går det noe vass i høna, vet du. Men... Ja, jeg lurer meg gummistøvler, mamma. Det er ikke bra. Nei, jeg sorterer ut egg så godt vil hva skje her da. Møkkete, store, små, knuste, rare. De med sånn morsomt skal. Det er liksom forskjell på folk da. Og egg. Dette her er jo en del større enn dette der. Dette er kanskje tvillinger da. Ikke at den har noen for så dagens lys, men... Freestyle! Elgklova! Fått på deg den t-skjorta der. Fått på den der, hjelme den der. Bruk settebelt, unger. Så slipper du slike ting. Kjøre opp dit bare. Ja, vet du, nå har jo jeg fått litt der griserosa femi beltor. Jeg vil jo ikke være dem som kutter rundt med rosa deksel, det synes jeg bare blir teit, men jeg får jo ikke ta det. Åh, The Fairy Tale of New York! Det er verdens koseligste julesang. Det er det. Fått opp, i hvert fall fått opp den lenge, altså. Men nå skal vi ut og brøyte da. Brøyte vei. Da må vi si god jul da. Og godt nyttår også, kanskje. Ja. God jul og godt nyttår. Antat. Har du noen nyttårsforsetter da? Nei, burde da prøve å... Ja, slanke seg. Trene og slutte å... Drekke og... Ja, nyttårsforsetter det jo. Bli en bedre utgave av seg selv. Går han til det, så må han jo være fornøyd, da. Det er jo en del av livets reise, det vet du. Er det ikke det, da? Hva skal du gjøre mens jeg filmer deg? Nei, du kan fikse denne brøytebolten. Brytebolt? Brytebolt! The tables have turned. På delen. Jeg tror ikke jeg får til dette her. Men, jeg får ikke hjelpes. Har du skatt å låse skive på den? Nei, det er ikke viktig. Jeg tar vekk den låse skive, da. Det blir bare krøy. Ja, for det er Knut som har det. Nei. Her. Jeg er på feil side. Ja. Du klarer å vri det, tror jeg. Men det er mye lettere for meg å filme her ute. Åh, har du vant da? Ikke verst. Nå koser vi oss. Hvor hardt skal den være? Alt du mangter og litt der. Flink du! Ja. Der blir den. Ja, får vi brøyte. Da er det viktig å liksom legge ting på plass, at han har brukt det. I verste. Dette er Nivea Plus. Så tar du bare hånda di oppe litt så, får du litt på nevaen, ja. Så gnir du det godt inn på hendene,
Etter å ha fikset snøfreseren, så må man bruke håndrensekrem, vet du, for da får den så mye olje og drit. God nyttår og god høytid! Skal jeg trøkke på noe nå, eller? Er det noe, nei, men... er det noe der, eller? Nå stikker vi og brøyter. Nå brøyter vi ferdig, så vi får noen dronebilder. Kanskje da har fått med seg, så er det jo øglemennesker som, som styrer verden. Så derfor må vi slå ned på globalisten. Ja, det var over og ut fra første episode. Vi er klare. Ja. Hei, Treven. Og velkommen til Jackass. Bror! Karsten, vi lager Jackass! Det fineste jeg har sett selv i dag, selv i døgnet, det var ingen gratter sky. Om ikke alle der i evig tid, så skal jeg ta flua mi. Selv i dag, selv i døgnet. Rallalala, fyll opp til topp med krus. Og jeg har vel lempet på stein, og jeg har vel lempet grus. Og jeg har vel bytt på det rakke i vekens vis. Og jeg har vel bannet om kvelden.